Ikke alle som vet det, men jeg er fra Stavanger, folkens. Nei, egentlig er det mye. Jeg har jo vært overalt egentlig i Norge, i hvert fall. Oslo, Bergen, Stavanger, Trondheim, Sogndal, Bodø. Steder jeg ikke visste jeg kom til å nå ut til, da. Bare ved å slippe en EP og videoer her og der og litt sånne ting. Da. Så det har vært veldig gøy. Først og fremst er det å ha en genuin approach til musikken, altså. Jeg tror det har jævlig mye å si, for det at hvis du gjør det bare for å gjøre det, så kan det kanskje merkes litt, på en måte, da. Folk tror jeg føler at jeg har en lidenskap for det jeg gjør, og det kanskje inspirerer andre folk til å gjøre det også. Og kanskje ikke innenfor musikk, men innenfor det hverdagen deres, da. Og det gjør at de kanskje streamer musikken når de er på jobb, når de er på trening, når de, skjønner du, bare for å få den motivasjonsboosten, da. Og det er kanskje det som er innholdet også i sangene mine. Sant? Så da er det en autentisk greie, da. At det jeg sier i sangene er på en måte sånn som jeg er, og sånn som jeg utstråler, da. Sant? Og det tror jeg har mye å si med at folk gidder å sjekke det ut, folk gidder å følge med, folk gidder å trykke play og streame det, da. Jeg tror hovedtrekket i den låten som gjør at den skiller seg ut, er at den faktisk er på norsk og engelsk, tror jeg. For alle sier sånn at den switch-upen fra engelsken til norsken i samme låt, på en måte, da. At det ikke hadde blitt gjort før på... Jeg vet ikke om det har blitt gjort før, men folk sier i hvert fall at det ikke har blitt gjort før, da. Og så, jeg tror det er det som tiltrekker folk til akkurat den versjonen, at det er noe nytt som skjer, og det er noe som er nytt for norsk hiphop, egentlig. Og så er det første gang de fleste har hørt meg rappe på norsk også. Leo hit me like remix, yeah. Had to get it like, switch it up. Ingen i klikken min snakker. Dere er svanger som baker. Flowen er varmere enn satan. Jeg har en bitch hun er vakker. Ganger hun har så det natter. Show me en slenger ut pakker som byttes mot lapper. Jeg tror ikke de... Ja, akkurat. Det var jo det som var hele veien. Det er jo det jeg har hørt, for eksempel, når jeg har lagd låter på vers på engelsk. For folk som lager norske låter, da. Det var jo det jeg gjorde alltid før. Da rappet jeg ikke på norsk, men jeg... var med på norske låter, men med engelske vers og refrenger og sånne. Og så sa folk, ja, men jeg liker ikke når du mikser opp engelsk og... Eller når det blir mikset opp engelsk og norsk i en låte. Så jeg bare tenkte, fuck it. Uten tvil. I og med at det var deilig å endelig få litt recognition for tekstinnhold og det som jeg bryr meg om, da. Folk bare sånn her... De quotet på en måte verset på en måte, sånn ord for ord, da, og sa sånn, å, når du sier dropper bomber, som i Hiroshima i 1945, og de bare sånn, det er det sykeste de har hørt på lenge, og bla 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 bla, så er det jævlig deilig å få den recognition, da. Og det er jo det jeg ser etter på engelsk også, sant? Men samtidig så får jeg det mer fra utlandet, at folk skriver til meg, at på, sånn, på det plate og sånne ting som det, så skriver folk til meg fra sånn England og Tyskland og USA og sånn, og skriver de akkurat det samme, men i Norge så har ikke det vært så mye av det. Sånn, med en gang det kom noe på norsk, så var de kjempe på henne og bare, ja, dette er dritfett. Og... Jeg er jævlig sta, da, har jeg hørt. Så jeg har en visjon for det jeg prøver å gjøre, og jeg, det er egentlig der det ligger. Og så er det jo også sånn at jeg er fra Norge, men jeg er også fra Gambia og Senegal. Så jeg har på en måte en litt sånn annen bakgrunn enn alle andre rappere, kanskje, da. Og da reflekterer jeg det gjennom å snakke litt Wolof og litt engelsk og litt norsk i tekstene, da. Og det gjør jeg også i Si Ingenting. Det er litt gambisk helt på begynnelsen av verset. Mellom engelsken og norsken. Så det er noe som jeg kommer til å gjøre videre, fordi at jeg føler det skiller meg ut fra andre rappere, da. Det er jo mer individuelt at hvor du kommer fra, reflekterer det gjennom musikken og kulturelt sett. Og viser litt at jeg har flere bakgrunner, da. Ja, sant. Jeg er jo født i Stavanger, oppvokst der. Flyttet til Bergen da jeg var 12 år. Så det... Ikke alle som vet det, men jeg er fra Stavanger, folkens. Så det... Snakker to dialekter også. Mayday, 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 mayday.
Du kan se dem alle sammen hjem, de alle like. Se på alle samme striper som Adidas sneakers. Pappa kom i 1971, prinsessa på han som en ari ben. Jeg føler jeg har begynt å finne soundet mitt. Men det er ikke en spesifikk ting da. Det kommer til å være, for eksempel som en av favorittartistene mine da, Tory Lanez. Han lager jo alt fra Diego, hvor det er det mørkeste trap-shittet, til den nye låten med Cashmere og Diplo, eller ja, Diplo og de. Miss You, tror jeg det heter. Det er jo nesten Tropical House, nesten sånt. Det er nesten klubb... House-klubb-musikk, føler jeg det. Sånt. Så han lager alt innenfor den rekkevidden, og det er fordi at han kan gjøre det, og det er fordi at han tør å prøve å gjøre det, i hvert fall. Sånt. Og det vil jeg også prøve å tørre å prøve å lage all slags musikk, egentlig. Noen gang så bare fikk jeg en telefon, og så... var det manageren til gutta da, The Main Level, Bjarte. Han har jo sikkert jobbet litt med Varit, Salty og et par andre bergenske artister da, som jeg har jobbet med litt tidligere før. Og så tok han kontakt og spurte om jeg var interessert i å lage, prøve å lage et vers på engelsk til den Bombadilla-låten. Og hvis det ble bra, så kom de til å ta det med, og så kom de til å fly meg ned til Alicante. Og det var mulig at det kom til å bli en stor låt. Prøvde han å si da, og det hørte jo jeg selv også når jeg hørte låten, og så bare tenkte jeg, dette er en god måte for meg. Jeg prøver alltid å se hva situasjonen er jeg i akkurat nå. Da var jeg i en situasjon hvor jeg ikke hadde label, jeg har ikke en manager som for eksempel har kontakter i radio og musikkindustrien i Norge da, sånn sett, eller i utlandet. Hvordan kommer jeg meg inn på radio, hvordan kommer jeg meg til en plattform hvor jeg ikke er bare med den sirkelen som på en måte vet hvem jeg er fra før, da, og bretter ut til nye publikummer og alt det der. Så synes jeg det var en god idé å bare kjøre på med en låt som ikke er til det vanlige fra meg, da. Og faktisk har potensielle til å være en radiohit, da. Og det ble det jo heldigvis. Come ride with a bad man, protection no matter where you go. Moving around like I live twice, me and you can make a good story. You know the one you tell the kids about. If you ain't hit a party, put your drink down. Troublemakers in the building, we ain't messing with no villains. If they tripping, they get kicked out. Boom boom badilla. Me and a sister got drunk in Manila. Hopped on a jet. Nej, det var ju på grund av Bombadilla att jag var på VG-lista med The Main Level, och där mötte jag på Morgan ett par av stoppene, och vi hade god ton och verket som en jävla fet fyr då. Så da bare hadde vi mye, det var mye fest og gøy på den turnéen der. Så vi har litt minner og greier fra det greiene der. Og så bare tok det vel 5-6 måneder, 7 måneder. For vi sa til liksom sånn, ja, jeg liker låtene dine, sa han til meg da. Og så har du noe annet som du kan vise meg, så viste vi litt musikk til hverandre. Og så tok han kontakt nå for 2 måneder siden. Og spurte om jeg var med på den nye låten hans da. Og så var det gøy å legge litt bergensk preg på en Oslo Anthem, for å si det sånn, skikkelig poppa Oslo Anthem. Og gjøre det er kanskje lenge siden det har blitt gjort, at det er et bergensk rapvers som ikke er så hardt da. Sant? At det er ganske mykt og handler litt om jenter og litt sånn frem og tilbake. Og om følelser og... ja, et forhold, basically. Nei, altså det eneste er at jeg skulle ønske at jeg droppet flere av mine egne låter rundt slippet med Bombadilla. At jeg slapp mer av mine egne låter rundt slippet med Bombadilla. Men det har ikke vært noe backlash, egentlig. Sånn sett, det er noe sikkert folk som snakker her og der, men det har jo ingenting å si i forhold til det jeg har planlagt å gjøre, og det jeg kommer til å gjøre uansett. Jeg har jo hatt en lang historie med å si at det og det skjer, og så tar det tid før det skjer, så jeg kommer til å holde det meste på meg selv fremover. Og så bare må dere følge med på sosiale medier. Det kommer i hvert fall noen singler.